Hei! Husk at under øvelsene så kan du trykke på pause når du vil. Du kan forlenge øvelsen, du kan repetere øvelsene ettersom du føler det på dagen. Kommer til å oppdatere litt flere videoer etter hvert. Det litt lettere for dere også å se hva man gjør, fremfor bare å se det på papiret. Håper at dere får brukt dette sånn. Kanskje ta dere 5-10 minutter hver dag for å gjøre litt øvelser. Så etter hvert så kan man også starte å bygge opp bevegelighet og styrke og fleksibilitet. Nå skal jeg gå gjennom noen øvelser med stol, bruk av stol og bruk av vegg som hjelpemidler. Så for å starte, kan du starte med stolryggen inn mot deg. Her sånn kan du ha støtte i forhold til balansen din. Du kan starte med å hvile armene ned langs kroppen. Kan du lukke igjen øynene og ta noen dype pust her. Puster inn og ut gjennom nesa. For å finne litt fokus og starte å spenne av i nakke, skuldre. Puster inn, armene opp mot taket. Og puster ut. Ned igjen. Jeg puster inn armene. Holder her sånn. Tvinn fingrene sammen over hodet. Snu håndflaten opp. Og strekk hele kroppen her sånn. Stor innpust. Og puster ut. Hele veien. Skal gjøre det en gang til. Pust inn. Tvinn fingrene sammen. Snu håndflaten opp. Herfra kommer du opp på tærne. Og puster ut. Det du også kan gjøre, er å holde tak i stolryggen. Puster inn, kommer opp på tærne her. Og puster ut ned igjen. Puster inn opp. Og puster ut ned. En gang til, puster inn opp. Og snu setet imot. Stolen kan være av forskjellige høyder. Det går helt fint. Men sørg for at stolen din stabil. Gjerne plasser den inntil en vegg, slik at den ikke glir eller blir dyttet vekk. Så vi går bena ut, slik at vi står i en L-posisjon. Så strekker armene, så du får strekt godt ut i ryggen, godt ut i sidene. Spenn av i nakken din, og pust godt her inn. Inn og ut gjennom nesa. Fortsett å se ned i gulvet. Dype pust. Herifra kan du komme frem på stolen. Hold armene dine rette og sterke her sånn. På innpusten din sender du brystet opp og frem. Og utpusten hoftene tilbake. Vekk fra stolen. Så jeg puster inn, frem. Lang innpust her sånn. Åpne brystet her. Og puster ut tilbake. Dette kan du gjøre så mange ganger du vil, og mange ganger du kjenner at det føles godt ut også. Vi gjør det en gang til her. Puster inn. Og puster ut. Så tar du noen dype pust her. Spenn litt av i nakken. Kanskje lage noe ja-nei med hodet. Tenk at du sender stolen fremover, og hoftene bakover. Og herfra går du frem et skritt. Bøy knærne. Puster inn armene opp. Og puster ut. Og de øvelsene her sånn kan du også gjøre
så mange ganger du vil selv. Setter oss ned på stolen. Sett deg helt ytterst på stolkanten, men sørg for at du har et stabilt sitteområde her på stolen. Sitt rak i ryggen her sånn. Så kan du plassere føttene rett under knærne, så har du en rett linje fra føttene og opp til knærne. Tar du først venstre beinet over høyre lår. Det kan være at dette er sånn, kan være litt vanskelig for noen, hvis man er litt stiv i for eksempel hofter. Så det du gjør da, er at du strekker først ut høyre beinet ditt, så kan du ta motsatt ben over. Så herifra, puster inn, og utpusten forover. Se om du kan beholde en strak rygg her sånn, en rett rygg. Og fortsett å puste godt. Dette skal ta tak i setemuskel blant annet. Og når du har tatt noen pust her, kommer du opp igjen og bytter ben. Akkurat på samme måte. Se en vist ben her sånn, ikke kan være rett under kne. Så forleng foten litt lenger fremover, slik at du lager mer plass for deg selv og hoftene dine. En hånd på lår, en hånd på fot. Puster inn her sånn, strak i ryggen. Utpusten forover. Kan ha at posisjonen din trenger å være her sånn i dag, eller fremover. Har ikke noe å si hvor du er hen, så lenge du puster godt. Så kjenner du også et strekk i setemuskelen. Her tar du også noen pust. Neste øvelse. Strekker du ut ett bein, motsatt ben er bøyd. Igjen med rett rygg her sånn, puster inn, hendene på lår. Det kan hende at igjen posisjonen din blir her oppe, eller det kan hende at du kommer deg fremover. Men pass på at ikke ryggen krummer her sånn, og at du heller sitter høyere opp og beholder en strak rygg. Her kan du puste godt. Kommer opp igjen. Bytte side. Akkurat samme her. Puste godt. Kommer opp igjen. Vi fortsetter med fremside lår. Et strekk for fremside lår. Da holder du tak i stolryggen igjen. Balanserer du på ett ben, tar du tak i motsatt ankel. Og puste godt. Prøv å slappe av i skuldre og nakke samtidig her. Og klar bytter du. Mild pust inn og ut av nesa. Vi vil også gjøre noen øvelser for å åpne brystet. Beveger vi oss på pusten så armene kommer fremover. Puster inn og åpner opp her sånn. Puster ut kan du skyve i vekk. Krumme ryggen her. Puster inn og åpner brystkassa. Puster ut. Skyver ifra. Pust inn igjen. Så du kan puste inn en dobbelt gang. Så pust inn 2 ganger her. Så det blir enda større. Og så puster du ut en god utpust. Igjen her. Husk at du kan pause og stoppe øvelsene, og gjøre øvelsene flere ganger eller færre ganger, eller lengre eller kortere, ettersom du føler det på dagen. Så det vi skal gjøre nå, er at vi skal ta bevegelsene til veggen. Når du har veggen her sånn, så har du støtten du trenger. Så må du gå
føttene et lite stykke unna veggen. Den har et lite rom mellom føttene, så de er ikke helt sammen, men litt fra hverandre. Så her sånn, har du en vegg her sånn, som du kan bruke som en mal. Vil du at du skal trekke magen innover, sånn at korsryggen din får kontakt inn i veggen. Det er veldig lett for oss å nå overdrive, men å jobbe her sånn, hvor man får en bue i korsryggen, så skyv korsryggen inn i veggen, da er ryggen din lang. Så hold den jobben inn i magen. Herifra kan du bøye knærne forsiktig. Fortsett å jobbe magen inn. Fortsett å puste. Fortsett å jobbe magen inn, og så skyver du gulvet fra og glir opp igjen. Her kan du stå. Dette kan du også gjøre flere ganger. Eventuelt kan du også forlenge armene oppover mot taket. Igjen, trekk navlen inn. Skyv korsryggen inn i veggen. Senke knærne her sånn, eller senke kroppen. Bøye knærne. Her kan du også bli hvis du kjenner at du trenger litt mer utfordring. Men trekk navlen inn. Stor innpust, og puster ut. Opp igjen. Det som er veldig godt å gjøre etter en sånn øvelse, er å strekke seg fremover. Du kan ta tak i albuene. Eventuelt, hvis du har stolen i nærheten, hold tak i en stol så du holder stabiliteten her sånn. Hvis du kjenner at du ikke er helt stabil, og at det strekker litt for mye, kan du bruke en stol. Og puste spennende av i nakken.